President, 12 sykehus ble lagt ned de siste 20 årene uten noen overordnet debatt. Og 4 sykehus ble lagt ned mens SV selv satt i regjering. I vinter så valgte SV selv å gå ut av helsekomiteen. Og nå skal altså SV ta kampen for lokalsykehusene. President, jeg spør, hvor var SV da Larvik, Sandefjord, Stenby og Sauda sykehus ble nedlagt? Og er det ikke en underlig måte å ta kampen for lokalsykehusene på ved å gå ut av helsekomiteen? President, jeg savner Audun Lysbakken i helsekomiteen. Representanten Lysbakken. President, det gjør jeg også, og alle som vil gjøre noe med det kan sørge for å gjøre SV til et større parti ved neste valg, så kommer vi tilbake i komiteen uten at jeg regner med å få noen direkte hjelp fra replikanten på akkurat det. Det er systemet som er problemet, president. SV gikk mot foretaksreformen. Og det var nettopp fordi vi ønsket en mer direkte politisk styring over disse spørsmålene. Vi mener at Stortinget bør ta tilbake makten over sykehusstrukturen. Og at foretaksmodellen er en modell med betydelig demokratisk underskudd. Så betyr jo ikke det at vi mener at alle sider ved sykehusstrukturen skal være som den er. Kanskje er det riktig å legge ned noen funksjoner noen steder. Kanskje er det riktig å opprette nye sykehus noen steder i landet. Men spørsmålet her er hvem som skal bestemme. Og vi mener at på samme måte som vi har, for å bruke Høyres egen ord, en nasjonal transportplan som for veinettet i Norge, så burde vi ha en nasjonal sykehusplan som tok stilling til det viktigste når det gjelder sykehusstruktur.